meg starte med å ønske barne- og familieministeren godt nytt år. Politimesteren i Oslo politidistrikt sa til Budstikka at det som skjedde på rutebussen med Bærum sykehus på tampen av fjoråret var en hendelse som ikke kom overraskende og uventet på politiet. Politiets bekymring ligger særlig i økningen i kriminalitet blant ungdom, hvor de ser at gjerningspersonene blir stadig yngre og har stadig lavere terskel for bruk av grov vold. Moss Avis har de siste ukene skrevet om frykten for å bli banket opp av medelever som en del av skolehverdagen på Ramberg skole, og Utdanningsforbundet i Moss melder om en økning i uønska hendelser ved flere skoler, og at det både gjelder vold og trusler mellom elev og lærere og mellom elever. President, det er et akutt behov for flere verktøy for å håndtere og ivareta barn som begår alvorlig og gjentatt kriminalitet. Og kriminalitetsstatistikk over hele landet viser at ungdomskriminalitet på flere områder er økende. Og det gjelder særlig volds- og vinningskriminalitet, og økningen er størst blant de yngste, og på mange måter har 14 blitt det nye 17. Barne- og ungdomskriminalitet rammer ikke kun offeret, det er også ødeleggende for barnet selv. Og barn som begår kriminalitet må derfor ofte beskyttes mot seg selv. Og av og til er det behov for å gripe inn hardere overfor barn under 15 år som ikke kan straffes. For barn over 15 år bør politiet og domstolene få flere virkemidler for å skreddersy straffen til den enkelte og til å skjerme ungdommen mot seg selv og nye kriminelle handlinger. President, kan statsråden gjøre rede for Barne- og familiedepartementets innsats og tiltak mot gjengkriminalitet de siste to årene? Og hvilke nye tiltak har hun på blokka for å møte den store utfordringen vi nå står overfor som samfunn? Statsråd Kjersti Toppe. Takk, president, og vil ønske godt nyttår tilbake til representanten. Og vi takker for spørsmålet, for dette er jo en utvikling som også bekymrer meg som barne- og familieminister. Når vi hører flere politidistrikt og kommuner fortelle om økende kriminelle handlinger, og særlig blant de yngste ungene, selv om vi totalt sett har en ungdomspopulasjon som der det er lite kriminalitet, så ser vi en utvikling de siste årene, og spesielt har det vært en økning altså under de som er under 15 år. Nå er jo ikke dette noe som kun blir løst eller som kun et departement har ansvar for dette er jo en samfunnsutfordring som en må angripe fra flere sektorer. Ikke minst er det et viktig kommunalt ansvar. Justisdepartementet har jo fremmet flere lovendringer som vel var behandlet i Stortinget nettopp like før jul, som jeg vet er blitt godt mottatt ute med forbedringer i de strafferettslige reaksjonene. Dette med ungdomsstraff og ungdomsoppfølging og et hurtigspor for ungdomskriminalitet. På mitt område så er det gjort veldig mye nå for å bedre levekårene. Og det vi vet er jo at en ser ofte at det forbinder seg med dårlige levekår, at det er en større risiko for at ungdom kommer ut i et miljø, eller at det blir mer kriminelle handlinger. Og vi har jo også prioritert i budsjettet veldig mye som går på levekår i barnefamilier og områdesatsinger, som også vil være viktig i dette arbeidet. Jeg har i tillegg på en måte sett og er bekymret for utviklingen og vil ta større grep også på mitt område for å koordinere dette arbeidet enda bedre. President, takk for svaret, og det er selvfølgelig ikke bare på Østlandet hvor man er preget av økende ungdomskriminalitet, og Bergens Tidende har skrevet om at Bergen har vært preget av en rekke grove ran, vold, biltyverier og annen kriminalitet begått av ungdommer i byen, og i mars i fjor skrev BT at Bergenspolitiet et brev til statsråden tok opp at de har vært nær, sitat, ved å skyte barn ved to anledninger. Og i brevet liste politileder Morten Ørn opp en rekke bekymringer som dreier seg om kapasiteten i barnevernet, negativ påvirkning på ungdomsmiljøet fra de mest aktive barna, behov for væpnede aksjoner og risiko for flere fengslinger fremover. President, hvordan har statsråden fulgt opp de helt konkrete bekymringene fra Bergenspolitiet nå når det nesten har gått et år siden den henvendelsen? Statsråd Topp. Takk, president. Jeg har hatt møte med Bergenspolitiet i to sammenhenger. Først nylig etter det brevet ble sendt til meg, og det var også i et møte sammen med Bergen kommune og Bufetat, altså barnevernet.
der vi fikk frem hva som var realitetene. Og det er ja, en alvorlig situasjon, fordi at det har vært en stor økning i barn som trenger hjelp av barnevernet, og det er store kapasitetsutfordringer. Og det er også noen barn, ikke mange, men det er alvorlig fordi det gjelder, som både blir avvist fra helsevesenet, som politiet ikke kan fengsle, og som barnevernet heller enten ikke har kapasitet eller ramme. For det er ungdommer altså under 15 som allerede har en lang kriminell mange kriminelle handlinger bak seg. Men jeg har hatt møte med politiet nå, og jeg tenker at dette også blir viktig, at vi sammen ser på hva vi kan gjøre for disse ungdommene, sammen med kommune, politi, barnevern og helsevesen. Pettersen. Takk, president. Det var en fin overgang til neste spørsmål. Og politimester i Oslo, Ida Øystese, har jo tatt i ord for et landsdekkende lukket institusjonstilbud for ungdomskriminelle i barnevernet. Og dette er noe Høyre er enig i og har foreslått både i vårt alternative budsjett og senest denne uken. Og for gruppen under kriminell lavalder så er det mangel på institusjoner som er i stand til å gi et tilstrekkelig tilbud. Og for de over 15 år som det ikke er aktuelt å sette i ungdomsfengselet, vil en mulighet for å kunne gi betinget fengsel med vilkår i institusjonsplasser være en god måte å ta ungdommen ut av det skadelige miljøet og for å korrigere skadelig adferd med høy fokus på psykisk helse, utdanning og arbeidstrening. Og dette er noe som er etterspurt av både politiet og domstolene. President, hva er statsråden tanker om et slik landsdekkende institusjonstilbud for ungdomskriminelle under straffbar lavalder? Og er det noe statsråden eventuelt vil være med å ta initiativ til? Statsråd Toppe. Takk, president. Det er et veldig aktuelt spørsmål. Nå har jo Stortinget tidligere tatt stilling til om jeg skal bruke barnevernet til å, som et alternativ til fengsel. Han har ikke gått inn for det. I stedet for har han innført ungdomsenheter i kriminalomsorgen og alternativet til ungdomsstraff, ungdomsoppfølging og så videre. Og det er jo viktig for meg å si at barnevernet ikke skal drive samfunnsvern. Det har også litt med tilliten til barnevernet å gjøre. Men vi har nylig fått et utvalg, institusjonsutvalget, som tar opp akkurat dette. Så kommer mange gode forslag som jeg vil utrede videre. Utvidning av lavsikkerhetstilbud i ungdomsenhetene, fotlenke i barnevernsinstitusjon. Og hvis vi skal ha en nytt landstekkende tilbud, så må vi i alle fall se hvor det skal være forankret. Er det faktisk barnevernet som skal ha dette her? Da må de få helt annet lovverk og ramme, og da må tilfellig utredes videre. Pettersen. Takk, president. Jeg er glad for at statsråden i hvert fall ikke avviser det. Denne uken så la Høyre frem 10 grep for å forebygge og bekjempe nettopp ungdomskriminalitet. Og et av de områdene hvor det kanskje er vanskeligst å få til en endring er jo hjemme i familielivet. Og problematiske familieforhold og traumatiske opplevelser i oppveksten kan være årsak til at noen ungdommer søker seg til og føler seg hjemme i kriminelle miljøer. Og derfor er et av tiltakene våre å skjerpe kravene til foreldreinvolvering og hjelpetiltak i sårbare familier. Det handler både om å utvide politiets adgang til å pålegge mindreårige og foreldre til å møte politiet for samtale om forebygging. Og det handler om å sette familier i stand til å være gode omsorgspersoner og rollemodeller for sine barn. President, har statsråden noen tanker om hvordan vi i denne sammenheng kan vri barnevernets innsats til å i enda større grad jobbe forebyggende i familiene, eventuelt andre instanser jobbe forebyggende i familiene enn de kanskje har mulighet til i dag? Altså topp. Takk, president. Nei, her er jeg faktisk veldig enig med spørsmålstiller. Jeg var i går i Øvre Eiker kommune og hørte om deres prosjekt som heter Foreldrepartner, der nettopp barnevernet går inn og jobber forebyggende og hjelpende i familier som strever av ulike årsaker. Det er jo, sånn som i hvert fall jeg får det presentert, det fantastiske resultat. Det blir oppfattet som et hjelpende barnevern. En kan hjelpe familien med økonomi, levekår, bolig og gjøre det til bedre omsorgspersoner. Så jeg har veldig sansen for at vi må vri barnevernet og andre hjelpeapparat som familien forholder seg til, for eksempel NAV, til å gå inn og hjelpe familiene i en tidlig fase. Jeg tror det har faktisk enorm betydning også for forebygging og positiv utvikling for barn når de vokser opp. Så det ønsker jeg også å prioritere videre. Pettersen.
Takk, president. Et annet av de viktigste forebyggingstiltakene handler om å redusere utenforskapet. Og i Moss Avis uttalte nylig politistasjonssjef Henning Dalby at, citat, «Skal man forebygge kriminalitet, må det gjøres før det oppstår, og det har hele der har hele samfunnsstrukturen et ansvar», citat slutt. Kriminalitet og gjengdeltakelse fungerer dessverre ofte som et fellesskap for marginalisert ungdom, og disse ungdommene trenger jo nettopp andre fellesskap og bedre forbilder. Og generelt, som statsråden har vært inne på, så vet vi at barn som vokser opp med færrest ressurser hjemme, deltar i langt mindre grad i organiserte aktiviteter enn barn med mer ressurssterke foreldre. Og et annet av Høyres 10 tiltak er å legge til rette for kveldsåpne skoler med tilstedeværende voksne, som blant annet nye byråd i Oslo har satt seg som mål. President, hvordan tenker statsråden at vi kan få til et bedre samspill nettopp mellom stat, fylke og kommuner for å tilgjengeliggjøre offentlige bygg og lokaler for ungdommene igjen i sine nærmiljøer? Statsråd Toppe. Takk, president. Kommunene har jo et veldig stort ansvar for å drive forebygging og kriminalitetsforebyggende arbeid i lokalsamfunn og blant familier og blant barn og unge. Og at vi må gjøre det i et fellesskap med både stat og kommune, fylke, ideelle organisasjoner. Det er veldig mange som må til, men kommunene har et ansvar som vi skal legge godt til rette for. Så, og vi kan se, det finnes mange gode samarbeidsprosjekt, men jeg opplevde at for eksempel politi og barnevern og kommune må ha gode og systematisk samarbeid rundt disse barna. Og så vil jeg ta opp en ting som jeg ser. Det er at vi kan ikke snakke om forebygging av skjevutvikling kriminalitet uten å snakke om narkotikapolitikken. For vi ser jo at politiet nå, i hvert fall sier til meg, at de står gjerne handlingslamme og ser at narkotikabruken øker uten at de kan gripe inn eller jobbe forebyggende.